Ja! Dere er klare. Mashallah, brødrene er klare. Ok, ok. Da tar vi det første spørsmålet. Og dere husker reglene. Når dere har svaret, skrik takbir. Og så skal deres skjønn si Allahu Akbar. Og det skjønnet som først ute får første mulighet. 10 poeng for å svare riktig. Minus 5 for å svare feil. Yes. Ok, da har vi første spørsmål. Hva sier Allah om hans herredømme og rikdom? Hva sier Allah om hans herredømme? Takbir! Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala sier at alle nakne, sultne og lost, unntatt de han har gitt klær, føde og guidance. Hva synes du, Ja? Er vi fornøyd? Brødre, er dere fornøyd? Nei! Ja, jeg fornøyd, så... Takbir! 10 poeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mashallah. Ok. Er vi klare for neste spørsmål? Ja! Mashallah. Ok, neste spørsmål. Hvem de utvalgte generasjonen av Allah, og hva beviset for det? Hvem den utvalgte generasjonen... Allahu Akbar! Åh, brødrene så trenger, ass! De hørte det, det ikke min feil. Hvis de hørte det, så hørte de. Hvis de hørte det, skulle dere også klart å høre det. Ok. Det har ikke noe å si, bror. Dere har fordel, så dere står rett ved siden av oss. Profetens umma, sallallahu alaihi wasallam. Ok, vi må få litt stillhet i salen når de skal svare. Ok, søstre, hva svaret? Profetens umma, sallallahu alaihi wasallam. Ja, profetens umma, men hvem den beste generasjonen? Islam! Takbir! Hva sa du? Hva var det du sa, søster? Den første generasjonen, sahaba. Hæ? På salihin. Si det, kan du si det høyere? Sahaba. Sahaba, og hva delilen for det? Kan vi svare? Ja, det greit nok, men hvilken eier? Hva sier den eieren? Jeg fornøyd med dem, og du fornøyd med meg. Helt riktig. Jeg 20. Det 10 poeng. Masha'Allah. Brødre, hva skjer? De begynner å dra igjen, jo. De får ikke lov. De sa det først. Ok. Vi må høre Allahu Akbar fra salen også. Det hjelper ikke bare å si takbir. Ok, kom med et eksempel som ble nevnt om at Allah ikke trenger våre gjerninger, og at vi ikke entrer Jannah utenom med hans barmhjertighet. Takbir! Allahu Akbar. Dere på scenen. Kom igjen, søstre. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa, ingen av dere vil entre Jannah ved deres handlinger. Det en hadis, så Rasulullah sa, selv jeg. Ok, vi har en hadith, men kom et eksempel. Ja, kan jeg si det på engelsk? Ja, si det på engelsk. Ok. Allah subhanahu wa ta'ala said, put his actions on a scale and put the mercy of mine and put the actions of mine and in compare to our actions, the mercy of Allah, it's like nothing. Are we fornøyde, Jal? Accepted. Allahu Akbar. 10 poeng til søstrene. Søstrene har kommet med 30 poeng og brødrene har 0 poeng denne runden her. Ok, siste spørsmål. Nevn de fire ting som tar plass når en bestemt gruppe møtes kun... Takbir! Allahu Akbar, brødrene var kjappe i dag. Det første roen, freden til Allah, som kommer ned. Ok, en. Sakina. Det andre at englene kommer og blir med i samlingen. Ok, to. Du får... Ja, ditt navn blir nevnt. Alhamdulillah, tre. Takbir! Siste. Allah. Siste. Nummer 4 at Allah Azza wa Jalla tilgir din synde når du forlater... Helt riktig! Brødrene får 10 poeng. Der får du poeng, alhamdulillah. Takbir! Men runden over. Og da søstrene som klarte flest. Og søstrene fikk 30 poeng denne runden her, og brødrene fikk 10. Så søstrene vant denne runden. Men dere ser fortsatt at brødrene leder, så inshallah, neste runde så håper jeg at dere tar dem igjen helt.